Rogers Rockradio er en podcast fra Roger Lien Productions med Roger Lien og hans gjester. Litt mye Roger, eller? Hei, og velkommen til denne podcasten, som du også kan se på video, altså det er en videopodcast. Hvis du ser oss nå, så trenger du ikke det. Du kan bare høre oss på podcast, og hvis du bare hører oss, så kan du få lov til å se oss hvis du går på YouTube eller på Spotifys videotjeneste her. Dette er en podcast hvor vi skal prate om rock og ha med gjester som er over gjennomsnittlig opptatt av rockemusikk. Og i dag så har jeg med meg Eivind Haugan. Velkommen. Takk. Og Thomas André Ødegård. Takk. Ja. Dere er over gjennomsnittlig interessert i rock, er det ikke det? Er ikke det riktig? Jeg tror jeg er over gjennomsnittet. Jeg er ikke nerd, men er veldig glad i rock. Og når jeg gikk gjennom Spotify-lista min, så var det veldig tydelig. Hva slags type musikk jeg hører på, den var veldig klar i talen. Ja. Ja, så rock kom godt ut. Du er jo et kjent fjes for en del, for du har vært en av de store keeperne i Norge, på Godse og Rosenborg i hvert fall. Men du har også da den rockinteressen. Ja, jeg har alltid vært glad i musikk, har det. Så... Og rock har liksom fengt meg helt siden Elvis-tida, så har det vel egentlig bare utartet seg derfra. Og jeg vet du har noen gode historier på lager, så det ja. Skal vi komme tilbake til. Har det. Og Eivind, du vet jeg er veldig fan av Billy Idol. Billy Idol er ikke så verst. Han har vi følt noen år. Ja. Men det er egentlig alt av rock som er greit, altså. Jeg er kanskje ikke så musikkinteressert som dere to, men jeg er veldig glad i å gå på konsert. Å se det live er kult. Ja, for du reiser land og strand og ser på festivaler og... Ja, eller enkeltkonserter. Ja. Og sist i London nå på Dropkick Murphys, for eksempel, og det er jævlig kult. Så jeg kan dra helg for å bare få meg en konsert, og så gjør jeg det framfor å... Ja, henge i Drammen. Så, men heller, jeg sitter ikke så mye hjemme og hører musikk. Men å dra på konsert live synes jeg er kult. Men jeg vet at du reiser fra Drammen til Geilo for å se på Fuck Ups. For å se på ditt tredje beste band. Ja. Det gjør jeg. Ja, men Thomas André, du hadde en fin liste på favorittband. Favorittband, ja. Ja, jeg har det. Det er jo, selvfølgelig er jo da Guns N' Roses på topp. Og så har jeg da Pink Floyd. Ja. Og så har jeg da Fuck Ups på del tredje med veldig mange andre. Ja da. Og så, Fuck Ups, hva er det? Hva i all verden er det? Altså, det er jo et fantastisk coverband. Sier du det? Ikke sant? Og du spiller jo deg selv. Ja da, ja. Så, nei, det er god stemning, og det er alltid moro å høre på dem. Tusen takk for det. Det er jo et godt selskap, selvfølgelig. Ja, absolutt. Om det er fortjent, absolutt. Det vet jeg ikke, men... Og Eivind her, han reiser jo fra Drammen til Geilo for å høre på dere. Ja. Ens æren. Så ja. Det gjør vi. Det tyder på at det er kvalitet. Men, jeg drar alene. Ja, ja, det gjorde du også. Det gjorde du også. Ja, men, hvem kommer du med, setter jeg melding til den. Nei, jeg kommer alene. Ja, ja. Ja, ja. Det er mye bra potensial på våre konserter da, med, ja. Med andre publikummer. Ja, ja, ja. Men hva er det lengste du har dratt på for å komme på konsert? For meg blir det over Atlanteren til Monster Rock Cruise i fjor. Litt over et år siden. Februar i fjor dro vi dit, og da var det jo Alice Cooper som headliner og mye annet snacks. Så Electric Boys og ja, mye kult. Der er jo, når jeg er på kryss med dem, så er det kult. Der er jo, da må jo bandene bare drekke sammen når de ikke spiller. Ja, ja. Ja, så det er en god opplevelse, men det er vel det lengste sånn i avstand. Jeg har nok to varianter. Jeg kan ta den andre etterpå. Da var jeg på en måte på Kypros og skulle på konsert hjemme, men jeg har dratt til Madrid for å se på Guns. Jeg var der og så. De hadde konsert akkurat samtidig som Real Madrid hadde vunnet i Champions League.
Så vi hadde hotell da i gata, og så var det feiring av Champions League-troféet med Real Madrid, 400 meter til venstre. Og så bodde vi, og så var det Guns-konsert til høyre. Så når du kom ut der, så ja, det ble det lett valg for meg. Men da var det grei stemning i byen. Ja, det var bra stemning. Det var rett til tiden å være i Madrid, for å si det sånn. Ja, det er der det skjer. Madrid det skjer, ja. Ja, da skjedde det i hvert fall der, for å si det sånn. Så, men det må jeg si, altså det å være på konsert i Madrid, altså det var helt fantastisk sammenlignet med Oslo. Altså, og da tenker jeg publikum. Og dette har jeg vet at jeg har skrivet litt sikkert irritasjon for noen nå på noen sånne innlegg på noen sånne rockemagasiner og sånn. Fordi jeg har litt følelsen at mange i Norge står med hendene i lomma når det er på konsert. Sånn der, been there, og så skal bare mene masse. Mens i Madrid så står alle med hendene over huet. Hele, i tre timer, sammenhengende. Altså, så det var så stor publikums opplevelsesforskjell da. Ja, ja, ja. Å være på det. Jeg vet ikke at det er fasiten, men jeg tror vi er litt trauste her hjemme, og skal bare mene masse på nettet. Jeg er mer opptatt av det enn å egentlig være på konsert. Nå har vi jo mange av oss blitt voksne, og så der mye av det vi ser er jo en sånn retro-band som vi har fra ja, tidligere, og så ser jeg at folk har blitt mer tilbakeholdende, ja. Ja. Mitt, eller min konsert som jeg dro lengst for, da, det er jo ikke lenger enn til Stockholm, men det var jo 83, og da så jeg på mine storhelter, og som er Kiss. Ja. Så... Og det er også de som jeg har sett flest ganger, da, var det jeg også skulle høre med dere. Hvem har dere sett flest ganger? Kan jeg jo gjette, men... ja, du kan godt gjette. Ja, det spørs litt om vi teller norske band. For det er jo en del norske rock... Ikke en del, men det er et par tre norske rockerband som jeg har sett ekstremt mye. Mye mer enn de store. Men ja, av de store så er det ikke noe til hos deg, men... Nei, jeg har sett Guns absolutt flest ganger. Det er ikke noe tvil om det. Hvor mange ganger? På 4-5-6 ganger, kanskje. Ja. Det er ikke noe, det er sikkert ikke noe opp mot de som er steingerne. Jeg traff jo på vei til Madrid, så traff jeg jo en fra Fredrikstad, ja, Østfold-området. Og han var på vei til sin 26. konsert, ikke sant? Så du har jo noen som kanskje ikke jobber, da. Men kan bare reise, og det er jo... Du må kanskje fantastisk. Jobbe litt for det for Guns, for de er ikke så ofte på besøk de. Nei, det er det jo ikke. Og nå har jo... de slo seg sammen jo igjen i 2015, ikke sant? Så det var jo egentlig bare for å være grei og stille opp mens Axel holdt på alene. Og i sympati for han, og støtte til han, moralsk støtte, at jeg var der. Men det er jo liksom det som er med Slash og Duff som er, det er store, da. Så jeg synes jo det. Men jeg var ganske knallhard moralsk støtte når Axel var alene. Ja. Ja. Og så elsker jeg jo å heie på alle dem som alle andre hater. Ja, ja, ja. Det synes jeg er helt topp. For det er klart det er mye meninger når de pensjonistene kanskje burde pensjonert seg. Ja. Hva, jeg regner med du har en konsert du skal på i sommer, eller... Ja, jeg har vurdert litt fordi at han sliter så fælt med stemmen. Ja. Han har jo blitt fortalt av om det er doktor eller hvem det er, at han må legge seg ned litt på tonene, og jeg synes kanskje ikke det blir så kult å høre på da som det han hadde. Fordi han, det er jo bare noen få år tilbake hvor han ble kåret til den artisten i verden, eller sangeren, rockersangeren, med størst vidde på sangstemmen. Det betyr ikke at han var best, men han hadde størst vidde da, i forhold til høyt og lavt. Og der er han ikke lenger. Så jeg merker nå at jeg nå faktisk vurderer om jeg skal eller ikke. Ja, for det gjør litt vondt da, ser de. Ja, det gjør veldig vondt. Ja. Så det å ikke være der. Men jeg tipper at jeg ender opp da, med å være support. Og det er litt morsomt, ikke sant, når det er i Madrid da. Og hvis du hører at artisten sliter litt med stemmen, så synger bare publikum med for å hjelpe artistene. Mens i Norge så skal vi helst bare skrive på Facebook og synger ikke med, men vi skal bare slakte.
Det synes jeg en sånn attitude-forskjell. Ja. Men jeg tenker på det at publikum nå, de vet jo hva det går til. De har jo gjort sin research på YouTube, sett at dette her, du går ikke dit for musikalsk opplevelse. Det for samholdet og livet og... Ja, men der det jo morsomt da, å se på media, ikke sant? Så stort sett når VG da møter opp på Guns konsert, så blir det overrasket hver gang at konserten er i 3 timer. Det har den alltid vært, i alle år. Så det hadde vært bare å slå opp en gang på en setlist, så vet du at den er over 3 timer. Det nummer én. Nummer to, alt for mange gitarsoloer av Slash. Det bare å google, så vet du at Slash har enormt mange gitarsoloer. Slash skal ha sin plass, han. Så det ingen overraskelse. Det en del coverlåter. Hvis du slår opp på setlista, så har det alltid vært masse coverlåter. Så det liksom sånn der... hallo? Du ikke forberedt i det hele tatt på hva du møter opp på? Og da blir jo jeg... illsint når jeg da leser karakterer og alt sånt, ikke sant? Så blir det sånn der, åh, vær så snill. Vær så snill. Jeg har jo en tidligere kollega, en kamerat, som jobber i TV2, og sånn for eksempel når Meatloaf døde, da, så liksom journalistene skal lage en sak på det. De har ikke hørt om den, ikke sant? De er unge. Mm. De vet ikke hva som er... Nei, lite. Din store helt, han holder konserter nå, eller var det siste gang jeg så han? Nei, han kjører enda, han. Men nå har han begynt, i sommer skal han spille sammen, nå kaller de seg Generation 6. Okay. Han hadde jo, før han ble Bill Idol, så spilte han jo i Generation X. Mm. Men nå kaller de seg Generation 6, og det da Bill Idol, og så det noen fra Sex Pistols. Mhm. Så jeg vet ikke helt hva det er, om du skal spille litt av Billy og litt av... De skal spille på Tons of Rock, skal de ikke? Jo. Ja. De skal spille... Jeg har kjøpt billeder i London, der Generation 6, Iggy Pop og Blondie samme kvelden. Bare sett Blondie hadde vært kul. Aldri sett Blondie, men... Og jeg tror ikke... Jeg ser sikkert ikke ut som jeg gjorde før, men nei. Det hadde vært kul. Det gjør ikke vi, eller? Nei. Nei, ja. Så han, men han turnerer fortsatt alene også. Jeg har ikke sett at han har satt opp noe i år, faktisk, men han har spilt i Vegas i 2-3 år nå, fast der, og det er ikke alle som gjør det, da. Nei. Jeg fikk jo med meg litt Billy Idol på Holmenkollen. 2012. Ja, det skal jo på Kiss, selvfølgelig. Så, ja, hvem andre er? Ja, det er han der. Han har blitt voksen han nå, men han stod der og fleksa i bare overkropp, så jeg tenkte, ja, good for you. Det gjør han fortsatt, det. 11 år etter. Men du, nå kommer jeg på en historie. Ja. Og du snakket i sted om lang reise. Mm. Og dette må ha vært i 2012-13, rundt der. Og da skulle jeg på... Altså, jeg var på familietur til, jeg tror det var Kypros. Og så var det Svinrock når jeg kom hjem. Og da var det da en artist som heter Axel Rudi Pell. Som jeg hadde fått litt sans for. Jeg vet ikke om du har hørt om henne. En tysk gitarist. Og jeg synes jo masse av den musikken er litt ordentlig. Han spiller fortsatt på festivaler. Ja, han gjør det. Og da ble reiseruta, altså det å komme seg hjem fra Kypros. Hjem, lande, så sto kompisen min, ventet i bil. Så det første er det flyreise hjem til Oslo. Setter oss i bil, 8 timer, kjører til Sølvesborg. For å dra på Axel Rudi Pell, for han synes også den er kult, skjønner du, hva han vi skulle se på. Så kom vi dit, og så er vi der sånne 11-tider nå, og så treffer vi da disse dokka-gutta, og så blir det noen kaffe, og koser oss litt, og så sier de, ja, nå må vi dra, for han skal spille tidlig på dagen. Slappa litt da, ta et par kaffe til, ikke sant, og så, og så gjør vi det da, og så, ja, vi kjenner da Petra, skjønner du, Petra fra Tyskland, hun kan dere sitte på med bort, ikke sant, så rekker dere konserten, ja, Petra, ja, ok, får vi hilse på Petra da, og så hilser vi på Petra, og så skulle Petra kjøre da, og klokka 10:50, ikke sant, og konserten begynte litt over 1, ja, noe sånn 1:30. Ja.
Og så setter vi oss inn i en sånn Mini Morris og skal kjøre av gårde, ikke sant? Og vi har aldri hilst på Petra før da, ikke sant? Og så sitter vi inne der som er på ja, 55 år eller et eller annet. Veldig koselig dame. Men hun var på Svinrock alene. Ja. Og så, og hun kjører, og vi tenker jo ikke noe på retning. Så hun bare taster inn på GPS-en sin, ikke sant? Og skal til Svinrock. Ja, og så følger av GPS-en, og så plutselig så står vi da på Sweden Rock Magazine. Og da skal konserten begynne, ikke sant? Og det er helt motsatt vei av den veien vi egentlig skal. Ja, du er nede i Sølvesborg sentrum da, vel? Ja, så der stod det Sweden Rock Magazine da. Så ja. Da skjønte hun at dette var feil. Og vi satt jo der som to duster fra Norge, og visste jo hva vi bare skulle sitte på med hun fra Tyskland. Og så kjører vi tilbake igjen, og da tar jo selvfølgelig en 20 minutter den veien, og så enda 20 minutter andre veien, ikke sant? Og så kommer du, og du har jo vært på Sweden Rock, vi har vært her sammen. Når du kommer dit da, så er det ikke bare å stikke ut hånda av vinduet og få billetten. Nei, for derfor skulle du først finne en parkering et eller annet sted, på en eller annen campinggreie som de har laget opp parkeringsplasser. Og så skal du opp til disse lukene for å hente ut dagspassa. Ja, og da var det to luker nede på asfaltplassen der. Ja, det er helt riktig. Og der var det selvfølgelig kø. Ja, så får vi det, og så begynner det å regne. Ikke sant? Så har vi fått disse passene våre, og det begynner å regne, og vi da løper for å finne denne scenen. Så rekker vi to sanger med Aksel Rune Pedersen. Så er det ferdig. Og så går vi da. Er vi sånn helt slukøret, klissklass, og bare inn i sånn telt. Og så sitter vi der, så ser vi bare på hverandre, og så begynner vi bare å le. Ikke sant? Kjørt faens oldmor hele i et strekk for å rekke dette. Og så er vi slitne, så vi bestemmer oss for, nei, vi drar hjem. Så når alle de andre kom da, for å se på Motorhead og disse andre bandene, så gikk vi andre veien. Nå skulle vi hjem. Han har fått med to sanger av, hva heter det? To sanger av Aksel Rudi Pell. Aksel Rudi Pell. Ja, ja, det må du slå opp. Skal sjekkes ut. Ja, ja. Så det var en lang reise fra Kypros til Sørensborg. Helt fantastisk. Men det var vel noen bra dager etterpå, da? Nei, da, vi dro hjem etterpå. Jeg dro hjem til Norge? Ja. Så var det ikke hjem til... Nei, vi ble ikke der. Vi dro hjem igjen. Så det var 8 timer. Så det var langt for Mozart. Ja, det var langt. Det var din Svinrock nummer to og siste. Ja, det var den siste gang jeg var der. Ja, jeg har 10 års jubileum i år. Ja. Så det blir bra. Ja. Hvem er det som spiller i år? Hvem er headliner? I år blir jo faktisk onsdagen jævla kul. Det er både Motley Crue, Def Leppard. De skulle være, sett igjen, de har blitt flyttet igjen, eller blitt fjernet fra, jeg vet ikke om de har trekt seg. Men det er et hell om, ja, Ghost, og så er det er et stort et hell, skjønner jeg. Husker jeg ikke det? Jeg kjenner jo bare de gamle klassiske, de, som Motley Crue og Def Leppard. Dem har du hørt om. Ja, jeg har hørt om. Ja, der har du også et band som er på siste seiersruten, kanskje. Def Leppard eller Motley Crue har lagt opp flere ganger. Motley Crue, hva synes du om det? Har vi sett? Jeg har ikke lyst til å mene så mye, for jeg tipper at Anders Fossum kommer til å se på programmet her etter hvert. Så jeg sier minst mulig, og så var jo selvfølgelig Axel og han Vince Neil, ikke jeg? Jo. Ja. Det var jo to... kampaner, ja. Så, og jeg tar jo selvfølgelig parti. Ja, ja. Så Motley Crue, jeg synes de har noen kule sanger, men, ja. Men jeg er ikke helt, de er ikke på topp 5, nei. Nå hørte jeg akkurat at noen som har kommet frem med bakgrunnen til at det er ikke Mick Mars er med lenger på turné, er at han synes det var for mye backtrack, så mye juks. Det kan være umulig å ha vokalen på backtrack i hvert fall. Eller lead-vokalen, for det låter jo ikke spesielt
i tune om dagen. Nei, det er ikke så kult. Det er ikke så kult hvis du har juksa med med vokalen og så hører så dårlig ut. Og så hører det dårlig ut. Det er hvis det er backtrack der det dårlig. Men ja, for der har vi mine gutter da, det er jo ikke skjarmerende, for de har jo liksom disse på folk som har juksa før også nå. Du tenker på Kiss du nå? Ja, ikke sant. Ja. Der er det jo. Men jeg hørte på Kiss i Valhall når de var der. Ja. Var det denne Flying Circus-greia? Jeg tror det var det. Jeg tror de var på en slags 35-års jubileums. Ja, det kan godt være. Og da husker jeg han sleit fælt med stemmen. Da ja, tenkte jeg at nå... Når vi så på Holmenkollen sammen med Bill Idol først, så det tror jeg det kanskje må være siste gangen jeg hadde en ordentlig konsert med vokal. Ja. Og den synes jeg var bra. Ja, de har jo kanskje syngt siden her, men i hvert fall finne ut at de må... tråd til med noen hjelpemidler. Så det er veldig tydelig at det der er jo... Det er mye autotune? Nei, det er gamle opptak. gamle opptak. Men jeg, ikke sant, det sier litt om hvor forskjellig vi oppfatter konserter, da, ikke sant, på opplevelsen. For jeg synes, i Holmenkollen synes ikke jeg Kiss var noe særlig bra. Men i fjor på Sweden Rock, så var det en av de beste konsertene jeg noen har vært på. Ja, ja. Det var dritkult, og den kommer vel nå i år igjen, tror jeg. Men det har ikke noe med hvordan form du var i da, når du hørte på. Jeg er alltid form jeg hører på, ja. Ja, det er Kiss skal på noen merkelige steder i Sverige, noe eller annen amfiteater langt opp i skolen. Nei, men jeg tror de skal på... Nei, det er Maiden som skal i år. Ja. Ja. Nei, kanskje men ikke, Kiss kom ut i Tønsberg, så da... Ja, stemmer. Da skal jeg i hvert fall dit, selv om de er da halv playback, og så er det sånn det samme. Jeg vet hva jeg går til, og det er... Men er det ikke litt sånn da, du vet hva du drar på, det er derfor jeg blir så irritert på alle disse nettrollene, altså, hvis du synes du er så motstander da, av et band, hvorfor gidder du å gå dit da? Nei, ikke sant. Kan du ikke bare bli hjemme? Vær så snill. Ja. Vær hjemme, spar alle for sarkasmen din og for alle meningen din, for det er ingen som har lyst til å høre dem. Og ikke har gitt ut noe selv eller som er bedre, nei, sannsynligvis. Så hold kjeft, vær hjemme. Ja. Og så drar du på konsert, og så hjelper du bandene på scenen. Mm. Det er i hvert fall min innstilling til det. Ja da, nei, som du sa i sted, jeg minns av mine mange Kiss-konserter, for jeg tror jeg kom til 11 eller 12. Så når de hadde reunion-konserten i 96, da var jo publikum helt fantastisk. Mm. Da var vi jo selvfølgelig så mye yngre da, som vi er nå. Men jeg har jo sett, det er jo sikkert det samme publikum som er på konsertene fremover, og det, nå er det ganske mye stille, altså. Mm. Så nå må den... Men jeg tror ikke det er bare vi publikum som har fått det sånn, for jeg var på D.A.D.-konsert på Rockefeller. Det er kanskje en... Ja, tiden går fort når vi er gamle, men siden det er en 6-7 år siden. Da. Og dem stod og spilte, og midt i en sang så bare gikk han gitaristen frem til med mikrofon, og bare sa fra det vokalisten, bare stopp, bare slapp av litt. Så bare gikk han frem til mikrofonen, så bare sånn, jeg skjønner ikke at vi gidder dette. Da sto vi på Rockefeller, alle, sånn Thomas, ja, men alle sto med hendene i lomma, så var det sånne glaner. Jeg hadde med meg dansk venninne, hun sto og hoppet hele tiden, alle de andre sto bare og glante. Ja. Så jeg tror bandene også merker det ganske godt, altså det dere poengterer med at vi er litt trauste. Vi må slå oss litt løs når vi er på konsert. Ja, det var derfor jeg kommenterte det nå, jeg tror det var Rockman eller et eller annet, jeg kommenterte det på Facebook, så skrev jeg vel det at, for det stod at Guns kommer da, og så skrev jeg at jeg er litt overrasket at de gidder å komme til Norge. For traustere publikum kan jeg ikke skjønne at du gidder å spille for. Så jeg er litt sånn overrasket at man gidder å komme hit. Der kan du komme med tips til Guns eller de andre da. Er jo da å spille på afterski. Ja. Der er det god stemning. Det er eneste sted i Norge hvor folk løfter hendene over huet. Da får du klapp for alle låter. Det er noe godt i kaffen. Ja, veldig, veldig bra. Ok, men gutter, hvilken artister har du hatt nærkontakt med? Eivind? Ja, nærkontakt. Nå er jeg spent, Eivind. Ja. Min første konsert som jeg var på var Bryan Adams i Drammesalen. I, hva var det, 5-86. Og da fikk jeg komme meg så frem og fikk tatt han i hånda. Da hadde jeg aldri vært på en konsert før. Og det levde jeg jo på i mange år. Så vi kaller det nærkontakt, det kan vi jo diskutere. Men jeg har møtt Billy Idol i Vegas.
sånn meet and greet, men jeg fikk jo møte noe annet. Det var jo ikke akkurat hva jeg forestilte meg. Vi kan anbefale alle å kjøpe seg meet and greet-billetter. Men jeg dro til Vegas for å møte Billy og fikk møtten da. Ja, hvor lenge var det da? Ja, ja. Hvor lenge var det da? Møte? Ja, var det like lenge som sex da. Så var det vel en 10-12 sekunder da. Nei, ja, nei, snakker for deg selv da. Ja. Nei, vi fikk... Kostet det samme, eller? Ja, det kostet det samme. Nei, vi stod i, sekunder, da. Stod i kø en time sikkert da, og kanskje, nei, kanskje det ble et halvt minutt da, det er mulig. Så, ja. Du fikk autograf? Nei, det var ikke lov å be om autografer. Jeg hadde tatt med et bilde fra Holmenkollen, for dette var i 16, og Morten Fossum hadde en kompis som hadde tatt bilde i Holmenkollen i 2016, som jeg har fått lov å printe opp flere av. Så jeg hadde med det til som en gave, da. Det kikket han bare på, så ja, selvfølgelig, takk skal du ha, det var kult. Så jeg får sikkert en million sånn, da. Men jeg hadde med det for at jeg egentlig skulle få det signert. Men når jeg fikk beskjed først at det var ikke lov å be om signering, så var det bare å gi det bort, og så var det, ja, fuck off. Det er en måte på hva de skal gjøre, da. Signere er jo greit. Ja. Nei, det kostet, var det mye å be om. Kostet sikkert bare 10 000 per pers, og en signatur hadde vært å dra det for langt, selvfølgelig. Ja. Ja, ja, nei, men det er vel kanskje det kuleste sånn møte jeg har hatt, unntatt, som jeg nevnte i sted, da vi var på Monster Rock, og du møter alle band hele uka. Eller vi er fem dager på båten, og du møter alle hver dag. Mm. Ja. Det er rockekruset, ikke sant? Det er rockekrus. Ja. Vi ble litt kjent med disse Electric Boys-gutta fra Sverige. Mm. Og han gitaristen der, vi satt sammen med han i barn hele kvelden, og han fortalte alt, at han dreier med så mye annet enn en musikk. Det var ikke der han tjente penger, så han var med dette bare sånn for at det var kult. Og så møter vi en dag etter, og så går han forbi og så, «Ei, Mats, kom igjen, skal vi ta en pils?» «Ja, kom igjen, setter han det.» Han gikk alene rundt på båten i fem dager og drakk. Og så setter han seg, og så begynner han å fortelle alt dette på nytt. Altså. «Ja, du vet det, alt dette fortalte det i går.» «Åja, har jeg sittet sammen med dere før?» Så ja, der er alle i god form. Ja. Og ingen slipper unna. Ja, det er kult å møte Billy Idol da. Billy Idol var kult. Ja, det synes jeg er kult. Ja. Han fikk akkurat stjerne i Hollywood nå. Walk of Fame, ja. Ja. Stemmer. Ja da, så bare for at du gjort det, så var det jo kult da. For meg da, som har vært på, ja, diggene sin tidenes morgen, og ja, vært på en, jeg vet ikke, 8-10 konserter kanskje. Så, ja. Jeg har jo da møtt veldig mange, men ikke de som jeg skulle ha møtt da. Ikke Kiss, gutta. Ikke Kiss, dem har jeg ikke møtt. Nei. Men, er det tilfeldig, eller? Nei, ja, jeg burde jo ha møtt Paul Stanley en gang, for da var jeg på NAMM-messa, altså musikkmesse med musikinstrumenter, og som han hadde en fast stand hvert år for Ibanez, eller hvem det var, som hadde gitaren hans. Mm. Og der stod det litt klønete på den der plakaten når han skulle være, så var det klokkeslett, og så hvem som var der, og så klokkeslett, så jeg misforstod. Så jeg drev å sløsa masse tid, gikk rundt på denne messa for å få tida til å gå til at klokka skulle bli 16 eller hva det var, ikke sant? Så kom jeg dit, og da, nei, da var han akkurat pakket sammen da. Ja, så du kan bare skylde på deg selv? Ja, det kan jeg. Men jeg har møtt mange andre fordi... Så Paul Stanley hadde lyst til å møte deg, det visste du ikke. Ja, det er klart. Hver dag. Han sto egentlig og ventet på deg. Han satt timen til over tiden. Så fløy du rundt i den selv. Faen, altså. Ja. Jeg sa at navnet på denne podcasten er Rogers Rockeradio, og det var jo da programmet jeg hadde på lokalradioen i Radio Fakta i Drammen på 80-tallet, jeg tror det var 86, 7, 8 kanskje, og den største grunnen til at jeg holdt på med det var at da kunne jeg ringe til plattselskapene, for da var jo konsertene var i Drammesalen, fleste av dem, eller mange av dem, ringte for å få intervjuavtaler, så da kunne jeg møte disse stjerne, og det var bare for å møte dem, så jeg og hatt i det radioprogrammet da, men jeg så var bare skalke selv. Jeg var jo bare, jeg kunne jo ingenting, jeg gjorde meg, jeg var så dum, og det var så kleint. Jeg har ikke noe bevis på at det finnes, det er ingen opptak, ingen, jeg har noen bilder som jeg tok selv da, men de der opptakene av de intervjuene har jeg ikke. Men da møtte jeg jo veldig mange da, som Rogers Rockeradio da. Så... Og på den tiden så var det de største i verden.
ja, ja. Som kom til Drammen. Ja, ja, ja. Alle de store har jo vært i Drammen. Og fikk jeg ikke hovedartisten, så fikk jeg oppvarmingsbandet. Ja. Så da fikk jeg henge, da hadde jeg backstage-pass. Så gikk jeg bak der, så tok jeg bildet av meg og Bruce Dickinson. Det var, jeg fant opp selfie-en, føler jeg. Det var... Men det er litt kult da. Nå, for dette, da kan jeg fortelle litt om mitt møte. Fordi nå drar du opp både Maiden og du drar opp Kiss. Ja, ja. Og min historie handler om akkurat de. Ja. Jeg, den gang jeg var fotballspiller, ja. Så, eller det ikke helt riktig, jeg hadde lagt opp, men i hvert fall så skulle jeg stå i mål for Iron Maiden, fordi at Steve Harris, han har jo spilt i West Ham, i de yngre generasjonene, opp til og med 14 år, men jeg husker, veldig ivrig fotballspiller, og de vil alltid ha en match. Alle land de er i. Ja, for de har en greie de... Ja, ikke sant? Da sørger de for at det blir en fotballkamp, hvor er Iron Maiden med da forskjellige kjente folk eller mindre kjente folk som lager et lag, og så spiller de mot et annet lag. Denne gangen som jeg var med da, så skulle vi møte Norske Opera oppe Kjelsås området der, og jeg skal stå i mål. Så fordi du altså, da blir det liksom forskjellige, altså jeg var jo tidlig fotballspiller, og så var det vel han der fra Satyricon, spilte spiss på laget mitt, tror jeg, han von Graven, eller, ja, er det ikke han heter det? Jo. Og litt forskjellige. Vi vant 11-0 for hele historien, dette blir, for ellers blir det alt for lang historie. Nei, kom igjen, men, vi kan høre det. Ja, altså, det startet da første minuttet, så... Nei, jeg kan ikke ta hele kampen. Kanskje kampfrøprate da. Nei, 11-0. Men du snakket i sted om liksom, vi hadde noe intime... Close encounters. Ja. Og jeg føler jo at det var rimelig intimt å stå i dusjen alene sammen med Steve Harris. så nærmere enn det føler jeg ikke at... har jeg ikke lyst til å være heller. Hva sier du da? Hæ? Nei, hva sier du da? Men i hvert fall så etter vi hadde dusja og så skulle vi liksom ned og spise lunsj sammen. Så vi tok en maxi-taxi sammen, flere av oss, fylte opp den, 14-15 stykker. Kjører ned til Norske Opera, og så er det lunsj. Og jeg har med meg en kompis som heter Ronny Nellstrøm, kanskje noen vet hvem det er, og så... Han var liksom manageren min da, på denne turen, og det var litt kult. Og vi satt oss ned, da var det laget opp litt langbord på Norske Opera. Og vi, litt random, så bare tok vi to seter og satt oss ned. Her setter vi oss. Ja. Ja, og bordene begynte å fylles og sånn. Og så kom Steve Harris, og så satt han seg rett over for meg. Ja. Så Ronny og jeg satt liksom rett over for han. Og så sitter vi der da og spiser lunsj, torskemiddag, 2 timer med Steve Harris. Og de som følger litt mer på Maiden og sånn, og de fleste kan, Maiden kan mye mer enn meg. Men den drikker jo ikke så mye, eller ingenting. Det er ikke det verste partiet, egentlig. Nei, så de husker mye da. Ja. Så det som var så kult å sitte og spise, altså torsken dreit jeg, for å si det sånn. Men vi kunne jo spørre om alt mulig. Og han kunne jo svare, ikke sant? Så, og jeg var jo selvfølgelig frem på med Guns med en gang. Helt naturlig for meg. Jeg var frem på med Pink Floyd, ikke sant? Det var naturlig. Du spørte om fuck-ups. Nei. Jeg spurte ikke om fuck-ups, jeg gjorde ikke det. Jeg tror ikke han hadde hørt om det, mena, for han har ikke vært på Gjælo. Men det som han fortalte, da, som jeg husker spesielt, som var jævlig litt artig, fordi Ronny, som var kompis min, eller er kompis min, som satt siden av meg, han er jo enormt Kiss-fan. Ja. Så det er jo naturlig at det kom noen Kiss-spørsmål. Ja. Og da kom Steve Harris med en jævlig kul historie. Ja, jeg regner med det. Kiss hadde jo Iron Maiden som oppvarmingsband i 1980. Det er helt riktig. Ja. Og det er akkurat det vi skal frem til.
Fordi han forteller jo da at i Drammenshallen var det 1981. 1980. Så varma jo da Maiden opp for Kiss. Ja. Og han fortalte det, at de varma opp for Kiss, og det var stort og hele pakka. Og så hopper vi til 1988, Donington. Ja. Ikke sant? Da har Maiden slått seg opp. Ja. Og da er Maiden headliner. Oh. Og da hadde nemlig Paul Stanley og Gene Simmons krevd at det ikke skulle stå at Kiss var oppvarmingsband, men de skulle være special guest. Oh, ja. Ja. Og det var viktig for dem. Og jeg skjønner jo det. Du har jo ikke lyst til å være oppvarmingsband for noen som har varmet opp for deg åtte år tidligere. I hvert fall ikke når du heter Kiss. Nei. Skjønner jeg? Og det var jo... det var jo litt artig å høre da, at de krevde det. Vi skal være special guest. Og det var men var det første gangen det ble kalt special guest? For nå er det mange som heter det. Men det var jo ikke så ofte før. Jeg vet ikke om det begynte da, det aner jeg ikke. Men det var litt artig, og han lo jo litt selvfølgelig av det. Men det var jækla gøy å sitte og prate med han, fordi han, vi kunne jo selvfølgelig prate fotball, og det var om alle mulige artister, og jeg husker jo ikke en brøkdel av det, men akkurat det der festet seg jo. Og utenfor følte jeg at det sto Maiden-fans og hoppet og hogget seg armen for å bytte plass med deg, ikke sant? Som sånn medioker Maiden-fan da, så var det mange utenfor vinduet som burde fått lov og fått plassen min. Det er jeg ikke noe tvil om. Så... Først og siste gang du skryter deg bare i operan da? Ja, det er eneste gangen jeg har vært. Da spiste jeg torsk. Torskemiddag på operan. Ja. Du må jo være med på sånne talkshow, ettersom det er det sant eller ikke. Sant? Ja, ja, ja. Jeg har spist torsk med Steve Harris fra Iron Maiden i operan. Ja. Nei, så det var jo en jævlig herlig historie, og det var jo veldig gøy. Jeg har jo et bilde av det også, som du sikkert kan legge ut, men det var en kul opplevelse. Både det å stå naken i dusjen med han, selv om jeg er dønn hetero, så var det litt artig. Pussy, ja. Før sendingen fikk vi høre om en annen han stod naken i dusjen med. Liksom alle gode historier om en naken i dusjen med disse mannfolkene. Hvem var det? Ja, det var treneren i en av klubben. Skal vi lage en sportskopp her, så kan vi snakke om Tidig Rosenberg. Han har mange gode historier, vet du. Ja, det stemmer det. Ja. Nils Arne Eggen. Ja, det er ikke alle som har stått i dusjen med han, eller? Du kanskje hadde holdt med fornavn. Ja, holdt. Nei, så det var litt morsom greie, det må jeg si. Hvordan var det det kom i gang, hvordan er det du ble boket til å sparke fotball med Iron Maiden? Nei, det var jo Kjebo som fra Drammen som trakk i de trådene der og ordnet litt. Så, Kjell Borgersen. Ja. Så han... han dro litt i trådene og trengte en keeper, og da, ja, han er fra Drammen, og jeg er fra Drammen, og da var vel det ikke så vanskelig. Så det, nei, det var kult. Det var kult. Ja, men det er sånne ting du aldri glemmer. Ja. Det kan jeg bare dette vi lever på. Si. Ja, men det er jo det. Det er ikke noe tvil. Men du har ikke vært gjest hos Gammel Maiden? Nei. Podcasten Gammel Maiden? Nei, det har jeg ikke. Nei. Jeg er nok ikke nok blodfan, kanskje. Men du har en god Maiden-historie, jeg er fan. Jeg regner med at kanskje når de får nys om denne fantastiske podcasten her og hører denne historien, at du kanskje blir invitert. Ja. Ja, jeg synes jo Maiden har noen fantastiske låter, og jeg, helt ærlig, så var jeg litt sent ute på Maiden. Jeg var ikke, det var 6, skal vi se, nå er jeg i Vikinga, 97. For da var det en som heter Ronny som var og trente med Viking, og han var utrolig Maiden-fan. Jeg var jo selvfølgelig fortsatt blodfan av Guns, men han tok meg med på rommet, og høres det, merker jeg at det hørtes ikke bra ut. Men, Nei, men hør på denne. Ja, da var det det der, hør på denne, og så hadde ikke jeg gjort leksa mi og egentlig gå gjennom Maiden, som jeg da burde ha gjort egentlig,
Og det, etter det så synes jeg det var veldig mye kult. Veldig mye kult. Noe som er fryktelig slitsomt også, som det er med mange band, men... Ja. Men det har jo sin stil, så det, ja, absolutt. Det går jo. Så, det, så jeg var litt sent ute, men sent, men godt. Ja. Mm. Så... Jeg kan godt si min favoritt Maiden-låt også, hvis jeg har lyst, hvis det er lov. The Ancient Rhyme... Nei, hva heter den? Nei, det er ikke den. Nei, det er ikke den. Du klarer ikke å gjette den. Nei, det er Hallowed by the Name. Ja. Ja. Ja, Maiden er mye kult, da. Ja, det er mye kult. Var det egentlig den jeg tenkte på? Vet du? Bare det stokket seg litt her. Number of the Beast, der så har du Two Minutes to Midnight. Den synes jeg er jævlig kult. Jeg kom også litt sent i gang med Maiden, men det, på grunn av en av våre felles kompiser og svogeren til et av publikum her, Tom Erik, ja. Introduserte for Maiden og AC/DC og hele den gangen. Mm. Ja. Nei, jeg synes det var kult å vite at jeg har jo vært på Maiden i 1980, men da var jeg jo guttunge og var bare for å se på Kiss. Ja. Mm. Så jeg vet, oi, de som er store, ja, dem har jeg jo sett. Ja, ja. Men jeg har sett, de er jo faktisk en av de bandene jeg har sett flest ganger det også, da, for de var jo ofte i Drammesalen den tiden jeg var ivrig. Så i hvert fall fire konserter til der, egne konserter der. Ja. En av dem jeg er litt glad for at jeg har sett i Drammesalen, og litt sånn i ettertid, for da var man litt forut for sin tid, uten at man visste om det, det var at jeg fikk sett Johnny Cash. Ja. I Drammesalen. Det er kult. Ja, for dette, han ble egentlig kul mye senere. Ja, han hadde bølger på karrieren som det, var spesielt. Men jeg vet hvorfor jeg var og så han. Nei, fortell. Fordi at han hadde jo spilt sammen med Elvis. Å ja, for det er... Det var jo Elvis-linken. Elvis, ja, for at Elvis er... han ble ikke nevnt blant de tre store, men nei, det er for at han... Nei, han er over. På tredjeplass sammen med fuck-ups. Elvis er grunnstein til hele greia. Ja, ja. Elvis er på tredjeplass sammen med fuck-ups og alle de andre. Men det var jo fordi at han hadde en link der, og det var derfor jeg og kompisen min Anders Dahlheim den gangen dro på Johnny Cash. Ja. Men det var ikke så kult da. Nei. Det har egentlig blitt mye kulere på vorspiel etterpå. Ja, han fikk sin renessanse. For oss da, å si det på vorspiel, ja, ja, ja. At det har vært på Johnny Cash, for det er det mange som synes egentlig at, eller det har de måttet løst til. Mm. Så det var litt artig. Det må jeg si. Han har blitt en kultfigur, han. Ja, absolutt. Jeg hørte jo en eller annen podcast nå, hvor de fortalte at den sangen, nå må gjerne noen arrestere meg, noen nettroll, men Hurt, ja. Etter at han som skrev Hurt, hørte at Johnny Cash sang låten, så sa han at den er hans. Jeg la meg arrestere hvis det er feil, men det var en eller annen podcast. Nei, jeg har fått med meg at det er ikke hans låt egentlig, men nei. Den har jo blitt hans. Ja, og det sa til og med han som skrev den, er det jeg har blitt fortalt, så får vi ta det med klipp, om det er riktig. Mye store sanger som har sånn opprinnelse. Ja, ja. Jeg mener jo det at... Men vi tror ikke at det er coverlåter. Live and Let Die med Guns er bedre enn Linda og Paul McCartney, for eksempel. Ja, apropos Close Encounters, så pleier jeg å ha en liten quiz. Blitt venner, for at hvis man skal skryte av hvem man har møtt eller opplevd, så har jeg faktisk håndhils på å prate med Paul McCartney. Har du det? Ja, det er stort. Og da legger det ut sånn at jeg har møtt verdens største levende legende, og så gjetter de det, men det tar litt tid da. Ja. Jeg mener jo det, kanskje, at han er det. I musikkverden så er han vel kanskje... Ja, han er det, altså. Ja. Men kanskje ikke... Det var ikke lang i samtalen da, men... Nei. Men i rockverden er han kanskje ikke den største? Ja, hvis du drar med i rock, så han er jo den største levende legenden nå da. Men er Beatles rock? Nei, det lurer altså, jeg litt på. Er, nei, det er da, det. Men la oss glemme den varme avsporing her sammen. Liten digresjon her da. Ja. Men Iron Maiden, jeg har jo da, kan legge frem et bilde her også. Jeg har jo også møtt da Bruce Dickinson. Det var en av, jeg var da programleder i mitt eget Rogers Rock Radio. Og hadde da ikke
ikke avtale med å møte de, men da var det nok oppvarmingsbandet. Og det kan jeg jo sjekke ut i den der Anders Foss, nei ikke Anders, den boka, Drammesalen, boka? Ja, ja. Anders Palm. Anders Palm, ja. Sin bok. Mm. Men kan det ha vært Kiel eller noe helt uinteressant, Shai eller noe sånt, et oppvarmingsband som jeg da fikk gjort en intervju med. Da hang jeg i gangene bak der, og da var det liksom Iron Maiden der. Ja, ja, ja. Kan vi ta bilder? Ja. Ja, det er herlig. Ja. Det er, Men hva er det dere ser frem til? Det er konserter denne sommeren. For meg blir det 10-årsjubileum på Sweden Rock. Ja. Som vi var inne på i sted, så der, ja, det blir vel kanskje årets rockehøydepunkt. Ja, som, også London med Billy og litt sånn, men jeg tror kanskje jeg allerede har hatt høydepunktet når jeg var på Dropkick Murphys i London nå for en par måneder siden, altså det var helt magisk. Dem har jeg ikke hørt noe særlig av før på Sweden Rock i fjor. Men et helt magisk liveband. Også ja, slett på å se dem i Norge. Ja, dritrått. Ja, men det er kult at du tar til deg nye artister og nye ja. Opplevelser. Jeg må innrømme at jeg dårlig på det. Jeg hører på de gamle, så hører jeg på annen type musikk. Så ja, jeg burde blitt flinkere på det. Jeg tar til meg mye gammelt, eller stort sett det jeg tar til meg er som regel jævlig gammelt. Du jobber bakover i andre nye kategorier, nye artister. Ja. Ja, jeg sliter fryktelig med det. Ja, det er nok å ta. Altså, jeg sliter som en ny musikk at jeg får helt hetta. Jeg får helt hetta. Altså, ja. jeg hadde sånn der, ja, på telefonen her, så kom det opp på Spotify, og så kom det opp, hva faen var det som kom opp da? Det var sånn der, jo, vent da. Forslag? Ja, ja for Spotify, ja. Vet du, den finner ja, et eller annet greier, ikke sant? Dette liker du sikkert denne her også. Nei, men så kom det opp, ja, her kommer en liste. Ikke sant, favorittsjangerene dine kommer opp, ikke sant? Så kommer hardrock øverst, og så kommer norsk pop. Og så lurer jeg på hvorfor kom det opp. Og så kommer rock. Og så kommer blues. Og så kommer dansepop, faktisk. Ja, ja, ja. Som nummer fem. Ja, men du skjønner vel, når du er ute og danser, så har de sånne lytter på telefonen din. Jo, men jeg vet hvorfor nå. Fordi at jeg er alene, pappa. Så jeg har jo ungene annen hver uke. Og vi har mye sånn der stop and dance-greier. Og jeg kan jo ikke spille Guns da. Jeg kan, men de vil gjerne ha dansepop, da, skjønner du? Så da skjønner jeg at det blir feil på lista min. Jeg blir helt forvirret, jeg skal gjette hva du skal ha. Så jeg tenkte jeg skulle legge ut denne her, vet du, på siden min. Men så kommer jo det her opp, jeg kan jo ikke legge opp det. Jeg tenker, her kommer sannheten fram, tenker jeg da. Kan du sitte og fortelle hva du vil ha i historien? Nei, helt krise. Nei, men jeg jobber meg bakover, og det siste jeg jobber meg bakover på nå, det er Mother Lowbone. Så jeg vet ikke om noen har hørt om det. Aldri hørt om det. De som ikke har hørt om det, burde sjekke opp. Det er nok litt avarter av mange ting. Mulig Soundgarden og noe Pearl Jam og noe greier. Ja, det er jo... Det er jo mange band som har liksom hørt på noe en gang i tida, og så fått litt ideer og litt inspirasjon. Men Mother Lowbone er interessant. Det er klart det er veldig mange som lager bra musikk nå, og fortjener å bli lyttet til. Det er, så jeg i hvert fall kan gjøre en bedre innsats der. Jeg synes dette har vært veldig hyggelig å ha dere på besøk her og prate løst rundt rockinteressen vår. Vil dere komme tilbake? Jeg stiller igjen, hvis det er behov for meg. Det er hyggelig det. Ja, så hvis du går tom for gjester og mangler noen, så ja. kan du ringe. Det er med at det er en del du vil ha innom for oss. Men... ja, nei, i alle kombinasjoner og variasjoner, så ja. Skal vi se. Men så lenge du holder kaffen kald, så kommer vi. Ja, kaffen skal være fin da. Nei, men det hadde vært hyggelig det. Vi må bare ut i markedet da, og så oppsøke noen artister imens, så vi har noen flere historier. Nei, jeg bør komme igjen, for jeg har en god en med Iggy Pop. Så jeg bør komme igjen en annen. Ja, ja, ja. Iggy Pop fra Kalvøya i, ja, var det i 90 kanskje? Ja. Jeg tror det var siste Kalvøya-festivalen. Iggy Pop og Bill Idol og Anthrax samme kvelden. Jeg har jo treffet Udo Dirkschneider, og jeg har vært som DT-journalist på Sweden Rock, på Blackie Lawless
Er du stiv i tysk? Pressekonferanse. Hm? Er du stiv i tysk? Das Auto. Das Auto. Ok. Jeg skrev Das Auto på gloseprøve. Kompisen min skrev God jul. Han fikk 0+, og jeg fikk 0. Det husker jeg var jævlig urettferdig. Ja, ja, ja. For jeg hadde i hvert fall treffet på én. Ja. Han andre hadde ikke svart på noe ting. Det husker jeg var blodet urettferdig. Ja. Og Das Auto betyr? Bil. Ja. Nei, men jeg husker det var det Åpen Post eller disse gutta komikerne som hadde intervju med han da, som spurte om tysk grammatikk. Om akkusativ og dativ. Når du gjør intervju med på pressekonferansen, så det var veldig artig. Men ja, jeg vet ikke om Udo Dirkschneider synes det samme, men det var artig. Nei, men nei, nei, vi har noen historier. Har da sparer vi de til neste gang, så da tenker jeg vi sier takk for oss i dag, og hyggelig at dere kom. God kaffe! God kaffe. God kaffe.